har sett denne videoen tusen ganger nå, men det er jo helt umulig å vite hvem det er. Altså, jeg skjønner ikke hvordan man skal se når den er publisert heller. Det var altså, den kunne blitt laget når som helst. Jeg har snakket med Lars, og han vil ha et navn innen uka. Ja, og det får vi. Her er navnlisten. Det første kommer om 10 minutter. Mia, hvem var det igjen? Og her er CV'en i ordningsfølg. Ja, Mia, ja, selvfølgelig. Hun har jo jobbet her en stund nå. Ja, hun bor i den forrige vekken. Ok, ja. Ja, hun er jättetrevligt og duktig med kundene. Det her er et mareritt. Ja, det måste finnas en ulempe med at anställa en hel høg med deltidsarbetere som alle har et oppmerksomhetsbehov. Ja, det har du rett i. Det har jo kommet ut en video på sosiale medier. Og så lurte vi på om du kanskje vet noe om det. Den på TikTok? Ja, nemlig. Nei. Video? Altså, sånn, hvis dere snakker om den med bolla, nemlig. Så ja. Ja, jeg har jo åpenbart sett den. Nei, jeg tror ikke det. Du har ikke hørt noen som har snakket om det, eller? Smiler du nå? Så det var ikke heller du som lagde videoen? Nei, nei, nei. Det er galt. Hun er gal. Nei, unnskyld, jeg skal ikke smile mer. Bare, det er bare sånn man alltid sier. Altså, jeg forstår ikke, for jeg er svensk, liksom. Men nå som jeg har dere her, jeg lurte på om det kanskje kunne være muligheter for en lønnsøkning. Å ja, du, dessverre. Så vi gir ikke ut lønnsøkning nå om dagen, fordi ja, det er jo på grunn av koronapandemien. Trøm. Ja, strømprisen. hvem er neste? Synnøve. Synnøve. Ja, ja. La oss håpe at dette er forbryteren. Hei. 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 Jeg sverger. Det var ikke meg. Nei. Nei. Da var det vel ikke det, da. ja, men takk for besøket. Ja, da var det... Det er så jævlig dritt å jobbe tidlig lørdag. Jeg skulle egentlig på afterparty til Karpe. Men jeg skulle jobbe, så jeg kan ikke drikke. Var du på konserten? Det var så jævlig bra, ass. Jeg har ikke sett et innbrann i dag. Jeg var som skiftleder. Toril? Ja. Hun kommer oppe. Kunne vært verre. Men du skal bare tilfølge deg. Nei, det er du som skal bake. Ah, ja, ok. Bare to deier da, siden det er lørdag. Mm. Nice. Jeg går oppe. Det er noe å drikke til den. Nei, takk. 124 kroner. Mm. Tusen takk! Ha det bra! Ha en fin dag!
bakinga. Du vet på den festen I går, ikke sant? Så var det noen fyr som kom bort til meg og var sånn sjef. Og jeg bare prøver å nyte konserten, ikke sant? Og så legger jeg liksom merke til at han driver og stirrer på meg. Så jeg bare sånn, går det bra? Og så spurte han om å få snappen min. Jeg vet ikke med deg, men jeg foretrekker at folk spør meg om telefonnummeret mitt. For da blir det liksom litt mer sånn romantisk, litt sånn gammeldags. Og så det mine sjanser på dick pics, selvfølgelig. Så jeg sa bare nei. God morgen! Lotte, stor dobbel. Det skal vi. Jobbet du søndag forrige uke? Nei. Nei, for jeg jobbet I hvert fall med Pauline. Har prøvd å ha en samtale med henne, hun kan jo ikke norsk. De ansatte henne bare fordi vi skulle ha sånn diversity, fordi vi tydeligvis hadde fått en klage på det eller noe. Men ansett noen som kan prate norsk, det minste, da. Skal du ta henne? Skal du ta henne? Oi, ja, jeg kan ta henne. Hei, hva har du lyst på? Skal han komme på? Ja, vi har faktisk et tilbud nå, så hvis du har lyst på 4 stykker. Ja, ok. Ja. Sånn, vær så god. Skal du ha noe å drikke? Stor dobbel på deg. Pepsi Max, kanskje? Ja. Vær så god. 139, da. Du har Marianne ringt meg. Ringt til deg? Som beskiktsleder. Vi fant det var på tide, så jeg har jobbet her I nesten 2 år, liksom. Hei! Hei! Er du klar på jobb? Absolutt. Jeg har søkt deg kaffe. Så skjer. Jeg går ned og skifter. Ja, kom igjen. Hun gjør en veldig god jobb, og det synd. Av syndjobbet? Ja. Ja, hun jättedyktig. Hun har bra tal også. Virkelig? Det kanskje ikke så overraskende. De jo veldig flinke, de også. De? Ja, altså jente med utenlandsk bakgrunn. Jeg har en teori om at kravene litt høyere hos dem. Så de må prestere bedre. Ah, kanskje ja. Det? Ja, det kan være noe med det, altså. Det kan være noe med det. Tror du det samme gjelder for de som overvektige? At kravene høyere for dem? Ja, fordi de ser ikke ut som alle andre. Så derfor må de jobbe ekstra hardt for å bli akseptert. Kanskje. Hørte du at jeg gjorde et intervju forrige uke med hun som var litt sånn... Du nevnte det. Hun var veldig søt. Hun var veldig søt. Kanskje jeg burde ansette henne? Ja, men hun virker jo da. Litt større enn medium, kanskje. Ja, vet du hva? Jeg tror jeg gjør det. Jeg tror jeg ansetter henne. Altså, tenk så glad hun hadde blitt. Ja, men det jättefint. Det går bra, altså. Så, kaffe til dere. Takk. Jeg vet hvem som lagde. Hvem som lagde kaffen?
videoen. Du vet hvem som lagde videoen? Ja. Det var Charlotte. Ja. Skal vi gå på kontoret, du og jeg? Prate litt. Ja. Vi går tilbake på kontoret vi, men jeg må bare si at dere er så flinke. Så utrolig flinke. Altså, dette må være den beste avdelingen av alle sammen. Ikke sant? Ja. Og Synnøve, bra jobba. Hei. Hei. Nå har vi fått noen alvorlige anklager mot deg. Och som har med den videon som har blivit läckat ut från vår café. Vet du hur allvarligt det är eller? Vad du har gjort? Det var inte mig. Ja, nu har ju inte det är ju inte så att vi har sagt att det var du, men det är någon andra som har sagt det. Okej, i så fall lyver hon jag hade ingenting med den videon att göra i det hela tatt. Jag förstår att du är frustrerad, men nu är det sån att alla bevisen vi har fått in, de pekar på att det var du. Bevis. Vad då? Nej, det var ju det att det var någon som sa det, som sa att det var du. Vem är det som har sagt att det är mig? Jag tror ju näppa att hon vill att vi ska si namnet hennes. Vi vill ju inte att det ska bli någon dålig stämning mellan dig och Oda när oj då. Eller vad det det är många namn där liksom, så det är ett exempel som vi hör här nu från Marianne. Ja. Nämligen. Det var ju ganska många namn på den listan. Det är ju många avdelningar också, men det var i hvert fall noen. Ole, ja. Ja. Odessa. Odessa. Ja. Altså. Olga. Olga, ja. Det var kanskje. Ja. Det var noen som sa det i hvert fall, og det... Så nu är det kört för ja. Dig, alltså. Finito. Men vi sätter väldigt pris på allt. Sad.